recorder en ook. Ja, dat. Nu. Oh, hij vangt deze kante 125. 2020 model. Vi starter her. Jeg elsker starten. Åh, se. Fine displayet. Her har du girteller. Du står nøytral. Sjekk den. Sjekk den. Er du klar? Åh, det var rart. Det var så rart det. Oi, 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 oi. Dette var utrolig urart. Ja, jeg var så heldig og fikk låne MT'en til Mathias. Han skulle male. Så da kunne jeg bruke den mens han holdt på å male. Så det setter jeg utrolig stor pris på. Snapchat Mathias når jeg går på skjermen nå. Så gå til Edna når dere har lyst til det. Utrolig grei kar. Utrolig fin sykkel jeg skal. Ta og så stoppe et sted når jeg kommer tilbake til Sotra. Så skal jeg ta en liten gjennomgang av ting som er på sykkel og hvordan den ser ut. Men så langt, utrolig behagelig sykkel å kjøre. Aldri kjørt MT 2020 før, så det var noe nytt. Som sagt, har dere en sykkel jeg kan låne, bare til å sende meg ideen på Instagram. Får du en liten shoutout på Instagram, eller Snapchat, eller YouTube, eller noe annet. Samme det. Kan sende meg det på Instagram. Så skal vi få det til. Å, full tank med bensin. Det er nydelig. Så det er å kjøre igjennom her, det er så mye kjør. Ja, vi gjør det. Kommer jeg forbi han er syklisten her. Kan du kjøre her? Her var det noe rigging og noe greier. Veldig nå. Mandag til fredag. Hvor er det? Er det, det nedover der? Det skjønte jeg ikke. Hva er det som skjer? Det er ikke lov å komme frem. Ja, men er det noen som... Så jeg skal bare snu deg, er det best? Ja, for det er det som er best. Gjør de det? Ja. Ja, ok, da snur jeg. Takk skal du ha. Fikk beskjed om at politiet stod rett overfor, og der er ikke lov å kjøre noe. Av det mellom det er et visst klokkeslett. Så jeg tror det er 5500 i bot, så jeg klarer meg helt fint ut. Ja, det er utrolig deilig. Vi kunne ha kollektivfeltet. Jeg sniker meg inn rett foran dere her. Utrolig deilig å kunne se hva gir du i. Trenger det ikke, men det er deilig å kunne se. Det er utrolig digg. Det er utrolig hyggelig når tungsykler og sånne ting hilser på meg. Kjører gamle der, så må vi teste den litt svingere og sånn. Ah, det skal du ha, Mathias. Utrolig fin sykkel. Utrolig deilig å kjøre. Men som sagt, det er dyrt. Dyrt sykkel. Helt ny. Sykt like bremser. Utrolig gode. Det er jo fordi sykkel er jo ganske ny, men heller den hvor deilig. Her står den viste mobilen på oppe. Ok, så jeg tenkte jeg kunne gi dere en liten gjennomgang. Så
Se her da. Først kan vi skrave så det ikke bråker sånn. Den starter. Så har vi girtallet der. Speedometer og hvor langt den har kjørt der. Står det fullt akkurat en leg på. Ser jækla clean ut. Felgene hennes er så rene og fine. Kjeder hennes, nydelig og rent. Her har du starten. Samme start som type 09 har. 125 her, MT der. Svart motor, deksel. Ser mye bedre ut enn det gråe. Svarte pekser bak, unntatt den her da, men det er jo sånn det skal være. Generelt, utrolig deilig sykkel. Kan ikke si noe annet enn at jeg anbefaler denne til dere som tenker å kjøpe dere lettsykkel. Åh, starter det igjen. Åh, jeg elsker starten. Den, jeg kunne kjøpt denne sykkel bare for starten. Bare for å sitte hjemme i garasjen min og starte den. Vi kommer oss før denne bussen. Ja. Vi skal møte Tony og Trim. Så skal vi bort til beste verkstedet på Sotra. Og billigste for den delen. Vi snakkes nå i morgen! Ja. Hæ? Kjøpte du den da? I dag! When you try your best but you don't succeed. Nei, det er ikke min. Jeg låner den frem til 7. Hvem er det? Nei, Mathias. Fjellskål.